软的。Thank you.
Neste match går da mellom Johan Sandell og Wang Ding.
Da vinner Johan Sandell 11-6 for Eike I første set. Og vi kan samtidig opplyse om at Laksevåg har gått opp til 2-0 I lagkampen. Etter 3-1 I andre match og har da I praksis vunnet lagkampen redan, hvis ikke Vegard Berger gjør da vår tusens match. Bra.
Andreseth. Go!
1-1, 3-0 i kampen, og utligning til 1-1 i lagkampen. Tredje match blir da straks, og det går da med Nils Venstre Verker og Roar Bekken Holm. Thank you.
Med 11-9.